Får jeg lov å si hva jeg ønsker meg, eller når julenissen kom på TV? Får jeg? Ho, ho, ho! God jul! Oh! Julehilsner til dere alle sammen, hvor enn dere er! Det er med blandende følelser at jeg her i dag kan fortelle at jeg nå går av med pensjon. Går du? Å nei, julenisse! Vær så snill, da! Ikke belei dere. Dette er gode nyheter. Denne julen blir den beste i manns minne. For nå vil en fantastisk mann overta posten som julenisse. Han er munter, han er gavmild, han er absolutt den rette til denne jobben. Mammaer, pappaer, gutter og jenter, det er med stolthet jeg herved presenterer min venn, vår alles robotnisse! Å nei, ikke han! Hurra for rabattnissen! Hipp hurra! Rabattnissen synes heppinga mi var best! Ja, særlig jeg heppa kulene! Du er så teit, altså! Takk, kjære venner. Det er med ydmykt hjerte jeg sier ja til å overta denne velfortjente æresposten etter min gode venn julenissen. Ja, vi elsker robotnissen! Vi elsker robotnissen! Han vil vi ha! Og jeg lover dere at jeg vil fortsette julenissens spor og følge alle de gode juletradisjonene. Men det kan jo hende det kommer noen små forandringer underveis. Men det skal dere ikke tenke på. Ingen avgang på fanget til nissen! Alle mamma skal kjøpe julepresanger til robotnissen! Kun barn i denne avdelingen, forstått! Hei, du! For en kjekk liten gutt! Og hva har du så tenkt å gi robotnissen til jul, da? Jeg? Gi deg? Slipp meg ned, din dobbing! Det her er jo bare juks! Tenk at julenissen har gått med på noe sånt! Hjelp, Alf Joling! Ja, deres gledelige julehøyhet! Legg fast denne drittungen i robotfabrikken min og gi ham litt julestemning! Nei! Vent! Hjelp! Det er greit, Sal. Du bør ikke si mer. Det er en juleavtale. Ingen presanger! Kom, Haler! Nå skal vi ut og slå oss løs! Hvor skal vi, Sonic? Til Robotby og kjøpe julepresanger til prinsesse Sally! Men du sa jo at... Jeg vet hva jeg sa. Samme som i fjor! Og så kom Sal og ga meg denne kule ringen her! Stilig ring! Hva betyr den krusedullen der, da? Vet ikke jeg. Sal visste ikke hun heller. Et mysterium! Jeg elsker mysterier! Sal ga meg haugevis av ting, og jeg følte meg teitere enn en bolt i en robotrumpe. Så nå har jeg skjønt det, Haler. Når en prinsesse sier ingen presanger, så mener hun egentlig to butikker, altså. Er du sikker på at du har lyst, da? Robotoby er jo så farlig! Ikke så farlig som Sal blir hvis jeg dropper julegavene i år også. Vi svipper inn og suser ut før robotnissen har skjønt at vi er der. Sonic! Vent på meg! God jul, kjære innbygger! Vi har kommet her i dag med hjerter fylt med gavmild julestemning! Ja, så bare begynn å gi! Vær så snill, jeg er arbeidsløs, og kona mi er syk. Jeg var nødt til å selge møblene for å betale regningen. Huset er tomt. Ja, men da er det jo helt greit. Nemlig, ikke noe problem. Da tar vi bare huset, da. Jeg skjønner ikke bæret, ja. Dette er den fjerde butikken vi går i, som er helt tom. Hæ? Sonic,
snakke om robbinga. Bra jobba, roboter. Og nå skal vi levere denne haugen med presanger til den gode gamle robotnissen vår. Sa han robotnissen? Det sa han. Noe så merkelig kan vi ikke la være med å undersøke. Herr Sonic! Herr Sonic! Jeg kjenner ikke noen herr Sonic, men det ser ut som du trenger hjelp. Ja, julenissen har gått av med pensjon. Nissen har gått på pensjon? Ja, og så overtok robotnissen. Og robotnissen, han sendte meg til fabrikken. Og jeg rømte. Og nå er robotene hans ute etter meg. Pass på! Men var det julenissen som sa at robotnissen skulle overta? Ja, du ble nødt til å finne julenissen og si at det var helt feil. Og vær så snill å ta meg tilbake så vi kan feire jul som vi pleier. Forstein! Hønsehjerner! Ja, alt for sent! Dere gjetter aldri hvor vi har gjemt julenissen! For lenge siden! Lenge før din gode gamle robotnissen lagde den juksejulissen dere så på TV! Nå vil en fantastisk mann overta posten som julenisse! Som julenisse! Som julenisse! God jul, kjære små venner! Vi har fanget den ekte julenissen! Og du, farten! Riktig god jul! God juling! Legg den her i strømpa di! Så er det full fris! Ned? Ja, det er greit! Det er tid jeg, reinsdyrene, tar på den røde jakken ut og gresset, og det... Søpplevakten her, rydd opp i dette rotet straks og betale en bot på 10.000 robotspenn! Men det var ikke vår skyld! Nemlig! Det var det irriterende pinnsvinet! Åh, irriterende? Hvis det er en ting jeg hater, så er det irriterende pinnsvin! Takk, han er forferdelig irriterende! Hør her, jeg dropper boten hvis dere forteller meg hvor den ekte julenissen er. Ok, det var snilt av deg! Ja, veldig snilt! Han er i en ishule! 7 mil syd for Nordpolen! Takk, gutter! Når dere har tatt dere sammen, kan dere hoppe i søppelkassa! Dette blir vi nødt til å fortelle den gode gamle robotnissen! Vet du hva, gamle hund? Siden det er jul og allting, så synes jeg du skal gjøre det! Jeg vil ha flere piper! Flere! Men Dr. Robotnisse, vi har jo allerede bygd uhyggelig mange! Jeg vil ha hundrevis! Tusenvis! Alle innbyggerne i Robotby skal kunne komme ned gjennom en pipe på julaften og gi meg sekken med presanger! Det sørger jeg for, doktor! Det sørger jeg for med en gang! Mayday! Redd på at vi har et mindre problem, deres gledelige høytidshet! Udugelige idioter! Jeg som hadde tenkt å sende dere et julekort! Nå får dere ingenting! Hør her, din sleipe sniskemaskin! Kast deg over radioen og få julenissevakt-robotstyrkene til å gjøre seg klar til angrep! Og dere to boltefjols! Kom dere opp her! Nå får dere sjansen til å gi meg en julepresang som virkelig kan gjøre meg lykkelig, pinnsvinesannhek!
Oh, jeg skulle ønske jeg hadde tatt på meg de lange underbuksene. Sonic! Robotstyrker i sikte! Det må være hulen de gjemmer nissen i. Vi får visst en kjølig mottagelse. Og det blir kjøligere. Bare rolig, Haller. Roboten har ikke en sjanse i havet. Tenkte jeg skulle stikke innom og bryte isen, ja. Bare dropp inn, dere! Klar! Sikt! Skyt! Julenisse, hvor er du? Det er meg, Sonic! Sonic? Jeg har aldri vært så glad for å se noen i hele mitt liv. Og jeg er glad for å se deg. Nå blir vi skikkelig jul likevel. Det er ikke mye tid vi har til å pakke sleden til nisseverkstedet. Alt sammen! Dokkene og lekene! Robotnissen stjal alt som var! Og han har tatt alle presangene i alle butikkene. Robotnissen er den eneste som får julepresanger i år. Det må finnes en løsning. Nei, Sonic. Det er håpløst. Det blir ikke jul for andre i år. Robotnissen har ødelagt alt. Dette hadde jeg aldri trodd kunne skje. Ingen jul. Det har stadig rekket et par timer. Jeg suser ned til Robotnissens slott, og så henter jeg tjuvgodset. Og så hjelper jeg deg med å dele ut presangene. Vi snakker om millioner av presanger som skal hentes og leveres. Vi vil ikke ha blitt ferdig til, la meg se, 17. mai en gang. Men hva skal vi gjøre da? Ja, hva? Hellige bjelleklang! Hvor har du den ringen fra? Jeg fikk den av prinsesse Sally til jul i fjor. Og i år er det andre gang jeg ikke gir henne noen presanger. Følg meg. Kanskje dette er redningen vår. Hæ? Jeg oppdaget disse oldtidsinskripsjonene da robotstyrkene holdt meg til fange her nede. Se på dette her, for eksempel. Den passer til krusedullen på Sonics ring. Den som har denne ringen kan få åpenbart hemmeligheten omkring den ultimative hastigheten. Superfart! Ekstremt super. Men for å få lov til å bruke den, må du overvinne alle de umulige utfordringene. Ingen grunn til å henge med nebbet lenger. Hva skal jeg gjøre for noe? Først skal du opp på istappetoppen. Ikke noe problem. Det neste, det er å stå på snowboard nedover katastrofeklippene. Jo, det er han, pinnsvine. Nå har vi din fella. Ja, nå har vi den. Nå har vi den. Nå har vi den. Roboter! Dette er din skyld, altså! Ja, det var din skyld! Min skyld. Kom da! Din. Jo, din Nei, kom da! Hjelp! Hjelp! Du kunne jo advart meg om at han kom, da! Og du kunne jo advart mot den var akkurat der, da! Og... Særlig altså! Og hvem var det som begynte på dette her? Ah!
Du skulle ha sagt fra! Du klarte alle utfordringene. Nå får du lov til å bruke den ultimative hastigheten, supersoniskhet og ekstremfarten. Men jeg tror det er for sent å redde julen. Nei, vi har noen minutter på oss. Jeg klapper i hendene, jeg synger og jeg ler, så glad er jeg så. Så lykkelig man blir når man er glad på bekostning av millioner av andre. Hva er det som skjer? Hva er det for noe? Hå? Det må ha vært Sonic, doktor. Han har hentet alt det du har stjålet. Jeg hater det pinnsvinet. Jeg hater ham. Det elendige lille krype. Det stikkende lille skadedyre. Jeg skal... Takk, Sonic! God jul! God jul, Sal! Vi snakket om å droppe presangene, men jeg har vært så glad for den du ga meg i fjor, skjønner du. Misteltein. Fantastisk! Du klarte det! Du fikk brakt jul til alles hjem! Vel... Jeg er imponert, veldig imponert! Faktisk tror jeg robotnissen hadde rett. Det er på tide å gå av og overlate jobben min til deg. Nei! Ja! Så kult! Nå er du Sonic-nissen! Sonic-nissen? Sonic-nissen! Og han ønsker dere alle en riktig god jul! Ja, det er i hvert fall helt sant! En ekstremt god jul! Hvert eneste år fremover! Dig.